Hei tid, så vi atter her ved en nødgen parti av Hjertamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som teker seg av Ljøvenon, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparten av Hjertamal. Og jeg færre en affær å spyrre Paul hva ligger her av hjertet det. Det noe som hever de med hjertet lunsje og som jeg gjerne vil nemme oss ikke vi. Og jeg alltid at jeg velger at lese fra våren kapittel i 17. Korintbrevet. Og hver 14. Her sier han at men gode vil takk som i Kristus alt du løyer okkom fram til sigur, og akvarium stegi leter gava enka kunnskapsons, åpenberas vi okkom. Tog vi og gav i enki Kristus for god. Mittlen torra som frelstvera, og mittlen torra som fortapast. Tog vi fortapast, vi enki av deia til deia. Tog vi frelstvera, vi enki av løyve til løyv, og hver dår til dette. Tog vi ikke slutjer som mennesker at vi drengsnik var årgods til egna vinning. Nei, som av røgnløyka, ja, som av gode, tala vi for jasjon gods og i Kristi Jesus. Det en atterventande bådskaper i 17. Korintbrevet. Her minner av hva vi og hva vi ikke Og på en framman undan her som versen, så han inne i at høy som øysen så aktuelt i løyv i okkaran, og til dette fire at vi skulle ikke være dareier av Satan. Så det som han hever i hova vi okkon ikke avkunnet. Det som man gruntar altså 17 årene og som les. De grundkjever han for her, tog hvert øysene skriva i for jeg får vite om tilstanda røntene, om tider og luttner og i øtlån. Hånden og tid fyrtjeva neka fyrtjev vi, som i øysene om har vi haft neka av fyrtjeva, har vi fyrtjevet her for Jasjon Kristus fyrir tikkara skuld. Fyrir at de skulle ikke være darer av Satan, tog det som han hever i hova vi okkon ikke avkunnet. Ta jeg kom til å tro oss at prædike evangelium Kristus og dyrvørmer latnar opp i herranon, hei ongan fri og i anta moinon, tog jeg fann ikke tid til sprøver moin. Nei, jeg sier til en farvel og for til Makedonia. Og så kommer dette som jeg nevnte, med god veritak som i Kristus alltid lever oss fram til sier. Ja. Og jeg sutja vid Paulus, det heira sinne han hever for øtlom tjenaren Kristus her. Altså hvordan han legger seg øyne vid av vitja, av vita, og at kjenne at de ikke trek. Og jeg halte at det så møtelig verkost at lese at han samme enken som de tryggvande kjennes som vi da så her. Ta om noe frelst vi vi den enken fra løyve til løyve. Og ta samme enken virker på at de som ikke tryggvande, som fra deia til deia. At det merkelig at det skal merkes av enkan av okkon. Slik tøtninga Michael, vidskifter løyven av mennesken som vi tar via gjøre. Og som ikke slipper undan at det kan stå til. Slik for det Og
Och så tar vi färra och i 3 kapitel så jag vet att han säger färra vid nu att det ger och kon själv om vimmelde. Ettla man okkon altså som hon tarva vimmeldes brøv til tikkara ettla fra tikkon. Tid og brev okkara. Skriva inn og gjørst okkara. Kjent og lise av ötlun menneskjon. Vi tar skiljasast at tid og brev Kristus er. For det til vi okkon. Skriva ikkje vi bletje, men vi antens livande gods. Ikkje av støyntalvor, men av kjøtt talvor hjertans. Og slukt og alit, har vi da god i Kristus. Ikkje har vi da åkken sjálvun do og hoksa nek opp, og så åkken sjálvun. Donaskaper okkara fra gode, som òsne gjør åkken fører fire, at vi tjenere som nødjon sottmala, ikkje bøkstavs, men anta. Tog bøkstaveren drepor, men anten ikke livand. Ja. Ja, det är en standard går alltså. Det sätter ju årene alltid att det ser kapitlen här. Ja. Enden av 2 och så alla kapitel 3 och 4 och 5 meistene. Han finns ju sällan tutning. Och på en måte eller en eller annan måte kan man kanske säga omboa evangeliet på en helt särskild något. Som sier dere noen ting om hvordan evangeliet virker, som ikke er så øyne jeg være stand. Men her synes vi det øyne klart og tydelig. Vi har også til døms eisen om at her heter uttrykket med å være enkje Kristus her. Ja. Og enkje eller gode lukter, han sast ikke. Han sast ikke, men han merkest. Og det har vi nok så ofte hoksa om i samband vi okkon som tryggva av Jesus og bæra hans anta ui okkon. Og det som han viser av her, altså det ikke nekka som vi kunne råsakne av, det ikke akkurat donaskap som gjør det her, men det nekka som merkest mittle mennesker, og som i verleikan hever en øylig avgjørende tøtning fire tennastna. Så det ikke for ikke at han legger 4 ved tøy, og Arna så kommer inn i 3 kapittel. Og greier nærfra etter det. Ja, nett. Og det er å være hesten engine, 4 gode fisk. Ja. Ja. Og mittlen tar det som frelstværa. Altså, det har vi med kan huske om. Når man kommer til fremmed stø, som til dømes jeg var øyne for når jeg har vært nærkere for når i England. Men særlig at øyne og ferien tar i en sånn morgen vil til steppe til brevbrøting. Så fikk jeg sånn min rinja til en samkommer. Og hun var ikke åpen, altså for fremmedton, at han hatt som en annen samkommer var åpen. Men han befallet av meg et lokkene fære her. Og jeg minnes da jeg kom her, til at 2 møter fyrre parten. Så sånn jeg var fullt. Det rommet ikke alt. Hva heter det at han åpnet samkomman? Ja, han åpnet. Ja. Altså, det var en utrolig mottøk å få av godsbøtt. Men mest, altså, jeg ble så glad for til å vise henne, tror jeg. At hun var hun men kan hakre enn ofta tjokken sjølven. Til man blir vänner på den da. Og det kan være en vant til å gå samkomma, komma kjenne hver annan farvel, altså. Som han sier underfor. Eller komma kjenne vennerne tjokk for en øren farvel. Ja, farvel, ja. Et er ovennerne. Ja, et er ovennerne, ja. Alt. Og alt slukt. Det kan bare være oppløst vi enka Kristus. Ja. Til han stær i jøkkenen, altså. Det er jo hevet av avvirk. Det er så løs at det prøves nesten ikke å si, altså. Og i nekvom foran, ja. Sannhet, ja. Ja. Det er hvordan noe grunnleggende.
Ja. Och då han säger det till att han är omgång fri i antasöjden. Så han fann inte Titus, bra och min. När jag säger till honom farväl och för till Makedonia. Men god är vi tack som i Kristus är. Alltid löjer och fram till Sior. Och akvarium steg leter gåva enka kunskapsons åpenberas vi och tog vid och gåva enka kryssar för god. Ja. Ja. Da han sier at det her men god vil takk som Kristus alt lærer fram til sier. Ta hugsa at det her nækka som vi oppleva ta vi ui her kan man säga i harmonien och vi hans anta ui okkona ta oppleva vi fer at han fer hur han lägger ting til rättes för ok. Och det gör inte först och främst för okra skild men för sin egen skild. Så alltså hans verk och hans atlan kan vara framta. Och det häver vi heter här vi andra gods gör men kommer öland i nästa kapitel 3 kapitel som du begynte på. Ja, det är så spännande att läsa. Ja, och alltså tog heter ett det är ju löj att säga det men ett livande liv. Akkurat. Ja. Så ett liv kan bara vara en existens som kvarstår ett annat men ett livande liv att man väljer livera och inte bara existerar. Ja. Och det är som han som helt huxar om och sätter upp emot för en öron och verkligen här. Ta han säger här han säger vi jag läser sen då är den här som du släppte ja. Han säger jag kan ta det 15:e vers inte att vita och själv och då huxar något upp ens och och själv då skapar och är av gode och så säger han som eisne gjør og fører for å være tjenere tja nødjon sattmala, ikke bokstavs, men anta. Til bokstaveren dreper, men anten gjør livant. Og han har eisne man kan si, en tilsiping til det, han tåsar om at brevet, at til våre til vi også skriva, ikke vi bletje, men vi anta hans livande gods, ikke av steintalver, men av kjøttalver hjertans. Altså livande liv. Men vi själver vera ämnstrejer alltså. Ja. För tror jag att inte att vita vad kan själv om då att huxa näka upp ansvar vad kan själv om. Och så säger han då man ska bråka det av god. Ja, det och det ja. Tar man här finns alla färter till alla här finns färter och i okkon. Så har man inte hoa rosa så av nökron som helst. Utan av honom och till värst som han gör. Och det är verkligen rosvärst. Ja, akkurat. Han kommer fram till det här tjänastarna som är loven och allt det här. Ja. Så säger han om henne att om det tjänastar dejans som vid bokstaven var högt in i stöjnar kom fram ett ord så ursas man finner sig högt anled Moses här för ett ord andlig sansara som tåsvann borstor. Hur mycket mer ska det inte tjänast antans för ett ord. Hej tjänasta fördömningar när ett ord så mänkan mer tjänasta rättvisnar ryk ett ord. Jag skalt det som ord heje här åttant ord både samman vid hesa mänkan större ord. Det tog var det som bostorsvann och ett ord. Mänkan mer skall det som var vi var ett ord. Alltså, vad är det tosar om? Ja, det är han nutjo att ta gamla han nutjo satt mal. Ja. Det är ja. Och fylknar av bavona. Och fylknar av bavona, så ja. Ja. Jag husker med att han nutjo vers att hej tjänasta fördömingar dort. Alltså ta gamla sattmalen. Alltså det man säger här är att han gick ut på fördömning.
Men så sier han, så menga meg tjeneste rettvisende ryk utord. Og vi tjeneste rettvisende, så fordømingen til borster. Fullkomlig, ja. Ja. Eina for atler. Eina for atler, ja. Og så kommer han til her, som han sier her, at vi til at vi nå har sløyka ved genga vi fram vi miklon dirve, og gjør det ikke som Moses, og jeg har 4 anlitt noen, 4 at årsetsmenn skulle ikke suttje enda tess som svann bort. Men sinnet tar det være herst. Du lykker til hentan det jeg har at jeg 4 anlitt noen, vi ser det at i den gamle sottmalen være lisen, han som svinner bort og i Kristus. Ja, ännu i det ligger at rive hjärsta tarra, da Moses vil lisen opp. Men ta det vända vid til herran, ver det som at rive ligger tidse bort. Så jeg tar seg han om morsel, morselsfolk. Ja. Sottmalans folk, at det gamla sottmalan. Nettopp, ja. Og så kommer vi til det som alltid så spännande, at det han så kopplar iver ordentligt till den nutja. Her og ändan av 3 kapitlet. Og Herren anden. Og her som ante Herren sier frals. Men öllvit. Altså her öll. Han råknar vi öll. Öllvit som vi ångkom för anlit någon. Aspeklat ord Herrans. Vi är ombrøtt som mynd. Fra dord til dord. Som fra Herren og nå i ranten. Ja. Ja. Dette taler om 2 så vitt forskjellige ting som deia og liv. Den gamla tjenestan, fordømmigare tjenestan, deians tjenesta i verleggen, hon kunde ikke ångre gjøre nekka liv. Hon kunde ikke gjøre nekka livande. Så heiløv og rødt som loven var, man kunde ikke gjøre nekran person livande, visende boven og krøvene, tvers måter. Tog ble det til fordømmer tjenesten, tog at vi mennesker, vi fettler alt tog under til fordømmelsene som loven bør vi igjen. Her har vi unga møvlega, og det hadde, rettere sagt, jeg da sier det tattøy. Vi hadde unga møvlega, men så det Kristus kommer inn i myndene, og brødre alt da. Vi tar at han teker alt til fattelig, og alt til brått av seg som var okka, altså, som var, har det okkon til da. Han tok til å se, og vi hånden, så vi kommet ut ur disse fordømmelsene, og inn i etter underfulla løyve, og det nok til etter han peker til her, til han sier, «Øtl vit som vi omkom for anledning, og avspeklet ordet herrens». Og det øyelig sant at det her som hendte vi Moses her, til han kommer ned av fjallen, han var sammen med herren i 4 dager, og kommer om av fjallen, og han skynner. Til at han vært så nær herren gjør at han skynner, alle som han men han visste ikke av det selv. Men det var så sterkt skinn at det måtte be han ha 4, så det talte ikke skinn i han. Men så hendte det at, og det dårlig, det klart og tydelig til dårlig, til det han tar seg om at her at det var tant gamle dårligene, hei tjenestet fordømingen er dårlig, men som tog i løyer så kvarver dette kine. Det har ikke uisert til at det er lagt av mennesker. Moses var eist menneske. Det har ikke til løsgrundelige uisert at det kan halte av. Og tog måtte han faktisk krekva ansiktet for at folk ikke skulle oppdage til han. Nå var han ikke kine langere. Her skynner ikke mer. Verst. Ja. Ja. Men det är så också om dessa tjänsterna som vi tar. Att avspegla ordgods. Att det finns framåt. Det jag sa att det är först för. Och jag säger vi herran att jag kan inte trycka här som. Alltså om jag. När jag hade till att säga.
Alltså det var en sorg uppenbarelse. Att det motsatta som Moses måste göra. Point motsatt. Och jag har blivit chatter allt och att det säger tillägna mig detta förr och i munnen liv, ja. Men den är det inte att enkla näka som inte vill för att han vill komma. Det kom till sina tog. Och det rötte tog in. Nu har vi så vill jag näka annat att koppla på detta samma. Det fevner bäg över detta lika med. Og iver okkar andalige likam, altså. Skapningen atlan, som ikke halt og blå, men som anden. Altså anden. Herren anden. Og ødelvis som vi ankom for anlitt noen aspekt av dård, herrens etla gods, ombrakt til som og mynd, fra dård til dård som herren. Og det det andalige likam. Att han väldigt skapningen som han öjer och som vi det i. Jag går snaj. Ja. Det blir omgått till nu väl sagt och nu ofta sagt. Ja, vi då Guds antaliga folk. Akkurat, ja. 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 Det är sannhet då. Ja, vi inte Guds jörska folk. Nej. Nej, det har inte varit blivit helt omgått då. Nej, det blir det inte. Nej, men vi i Kristus sammanhänt. Ja, så samma inte Kristus. Är jötar och hötningar. Ja. Vi har någon skapning. Ja. Men jag också synd om att det här nästan bättre sista vers här, men all vit som vi ankon för anlitnon är speglat dåligt herrans. Ja. Jag mötte ju ofta i jakten Löve det här att det var själv som krav för jag går så kunde vi skuina för han. Och så väl det som kräv att ja men vi måste hålla oss nära till han och så vant det är helt tutning och så ja men så är helt för läsa mig och vi måste helt för röna bia mig. Allt hade det ordentligt gott då. Ja. Men det är så det som det snurrar sig om är att inte ha för anledningarna. Ja, vi inte som jag kan säga att det här är det som är ger ja. Inte ska komma mellan te och han. Nej, och inte en gång måste utne till att röna narskas honom. Ja. Ska komma i mitten med och han. Nej, från här kommer tjänast. Akkurat, ja. Så? Och det här från det här dörden kommer som vi avspeglar. Ja. Och som bröder oss. Ja. Att det är livande samfälla i vi han. Ja, ja. Ja, ja. Och därför så visste det att man får mer hot till bäja sötjan och sötjan så år och lära allt det. Men det tog vi att sötja att och i min tjänast var vi inte människor och ta kattlig här kvar man så ofta ner bien affärer eller till döms och jag nog för och ta värda en sjukrasyster som lärde till sjukrasyster och arbetade in i mittlen och så kom han arbeta vid när det var så samma stöje och så säger hämtar vi henne att pappa han är kräft och han är ordentligt sjuk. Om hon inte kunde finna onkrarna för att visa han. Och hon är inte så till morgon. Och här upplevde jag så att det är. Utan att åren är tillägna mig till att jag var gå igen till Kristus för god. Utan att jag har tillägna mig att Herren är anten och allt vit. Alltså, som är i honom. Alltså, det är bara så otroligt att det var helt satanasna att det är ordet. Allt vi som är omkring för anledning är ordet herrans. Det är ombrott till som moment. Från dörd till dörd som herran är anten. Och så på en av nattarna, i 4 kapitlet tar vi helt satanasna. Som är så att det kommer ut. Alltså på en av vägen knyter han när jag på i. Ja. Som vi alltid gör. Tar vi inte liv ut i. Och till och med så mot. Akkurat. Du kan inte behalda mot det. Hvis du inte liv ut i.
Och det är inte särskilt det här som han kommer vi här. Det är inte att göra vi, nu må jag göra en hatt och nu må jag göra hit. Det är inte du. Nej. Det är han och där. Men det är så att hvis man tänker himvägen så är det omätligt störst att det virkar och jag kan själv om det inte förstår det. Ja. Men det är bara att det för en helt annan fri och kvile vissar. Ta och vi söker hetta som heter året talar om. Ja, kvilan kommer inte åttan som man säger i brevbrevet alltså. Vi är i 4 kapitel det han talar om att jag kan inte till kvilen, ja. Det kommer nett fram här att det är inte bara skakare. Det är inte vi som skulle röjna komma in till kvilen. Han löjer och in till kvilen. Ja, det är fantastiskt läsla. Ja, det är så helt enastantande. Och i som 4 kapitel tar vi nu häva, hesa, tjänast. Tar vi dit nu häva, hesa, tjänast. Det vill säga att avspeglat ord herrans är tjänastan tjock. Ja. Och det efter tar det miskunne vi tar finche. Så missar vi ikke mot. Altså, bare hvor så kraftig åren er som sier til såleis det vi her, eller såleis du. Og så ikke mer. Det blir et helt annet ljøs i beskriften. Ja, ordentlig, ja. Ordentlig, ja. Og så er det som han så gjør at han har. Vi har sagt at han leser fra en skammelig løgnegøtten. Og gikk ikke fram vid svitje. Og jeg helter handfæra vid årkots og ærlige. Nei, vi har lett sannløyken åpna fram. Tala vi til samvisk og kvars menneske. Fyri årsjån gods. Og be at det teker med jokken. Men dette, fyri årsjån gods, det var ikke året. Det var ikke fyrre enn dette var en verløy. At det er fyri årsjån gods vidt livet. Altså bevusst. Akkurat. Og ikke noe annet. Og så kommer han inn i at det er, og som er søsten i av ondra større iver, det han sier, og ta en evangelium okkara fjalt, så er det tøymelig fortepast i fjalt. Her som godtrin kjesen heim i blind oksaner innan vansikvande, fyrir at Josef fra evangelium omtord Kristus her, han sa som mynd gods, skal ikke skoina for tøymon. Men ikke okkon sjálvar prætka vid, men Kristus Jesus som Herra, okkon sjálvarar som tjenarar tykkara fyrir Jesus er skuld. Altså, og i munar vi er alt kommet inn i et helt annet ljus. Men som jeg sier, Johanne, at jeg kan hevmo i tjenestene som jeg heier, at Herren løtt. Absolutt, ja. Han løtt i tjøkkenen. Jeg minnes godt til en av kvinner ringte. Så sier vi henne, hvordan lenge siden er det at du fikk bo om, eller fikk lagt av at et hjerte, finne ångre. Ja, det tror ikke det er, så han sier. Så er tog jo på affær. Så må jeg fære på en av vei. Altså, det var bøyne av klarsfirma. I stedet snakker vi Dott og Sandra at det er Klagsvik. Et leile næton, og kallet han av Dott. Og så spurte de meg, så fortalte de meg hva det var, og så tog vi syklene, ved en sykkeltur, og så fører jeg man, og i bilen, og så, og i fergene, og så ut i rom, og så sier vi henne, jeg kører for bøytja der, du er ferdig på tøyt kall, så at jeg kom i at behøvende bøn sammen vidt. Og så fløyte jeg, og ta bodde jeg en øybo, altså hun var, og hun kom seg ut.
og så ber jeg hon kvarter ut nyer, så ber jeg henne bøn, og Arne var livet bya, så kom den yngste døtteren ut, og hoppet jeg opp, for jeg så ikke inn hvor det var, og røpte, mamma, hva gjør jeg dit? Og det var altså, då ber vi også vi skal på med. Så sier vi, jeg kan forklare henne hva vi gjør. Fortell henne det bare. Tog at bøtt til for å minnes det. Og så kort jeg av stedet landsjukhus. Og jeg minnes til sier vi herren til jeg kom om han her med landsjukhus, at du er ofte venner vi har leta til som jeg skal vite, omkring vi er 8-4. Og bøyna som jeg kom ut i bilen, så røpte jeg inn, Paul, er du her? Så sier jeg skal vite en mann, og han øyter såleis, og jeg kjenner han slett ikke, så godt hvis du kan hjelpe meg. Ja, men kona stender her, sier hun. Bøyna veien, ikke? Det har vært her på siste bøtene, og så skulle jeg fære bare undan dem, men nei, nu må vi løye det rett, så var det hin vei. Og så ligger han her, og bøyna vi kom til han, så blunket han til meg. Og så klart hun ned evangeliet, det mest godt det som jeg har tog imot. Ja. Mest godt. Men tar jeg mest det, så sier så var det engine altså. Det var engine. Av honom til moin. Jeg sa det? Ja, avgjørst jo. Ja. Og så sier jeg på en av veien at jeg skal lave en av bønerne i færre, jeg kom etter morgen. Det var pura samført om at nå var han kommet i rom. Og jeg minnes da jeg kom etter deg nett, for jeg gjerne lenge så av å stått ta landet svev. Og så sier vi til de som var inne, at jeg skal være vi å bya. Og på en av veien tar jeg for å bya. Jeg hukte den i råen vår stå. Så blinker han til. Nikker jeg. Og til Eva Livors for en av vittne. Konan lei på oss. Ivet til mannen. Jeg sier noen kjørs for. Kjørs for. Og det var så vel teima. Det kunde bara vara god som tajmeta. Bäg till att hända i bojet, tror jag det är. Och så var akkurat han rätta löt. Ja, men det är akkurat det här att leta fram till sier, va? Ja, det sier. Ja. Alltid löjer och fram till sier. Och kvarjon steg i det enka kunskapasjons åpenberas vi och. Då vi det och gav i en kristar. Fyra god. Og vi ble vi av det. Og ikke minst da vi kom av hjem. Nei, det er det. Enten for omkant vekkat. Nei, jeg tror han kommer fra honom. Og han er avgjør. Ja, det er nettopp det. Og her er det sånn godt gomt, og jeg vil også komme nå til som er her i 4. kapittel om, som alltid er så enastantande. Han har skrivet til god som beger jeg skulle skøyne, han som hever leta skøyne fram ved myskre, han og hever leta skøyne og gjørst nokkara. Fyrir kunnskaperen om dård gods. Det kommer datt. Nå det kunnskaperen, og dård gods. Og i Arsjan Jesu Krist skulle løysa fram. Men henta skatt har vi i løyr og i løten. Fyrir at henne ometerlige kraft skal være fra god til ikke Vi trångt til atlan hatt, men ikke kueier. Og iva, men ikke vannleiser. Jeg har sagt det, men ikke vinnerleiser. Slittne rier, men ikke gjør til lunches. Så sier han i seg konstateringen her, alt og bera vi deia jesar, vi okken i likamlån, fyrir at òsne lov jesar, kan åpenberast oi lika med okka. Jeg langt med han vil liva, vera vi samt og jamt givner opp til deia, for jesar skuld, for at òsne lov jesar skal
åpenberast och i dejliga hållt i åkara. Alltså det är mest eller alltså vi är som evangelien. Ja. Som vi finner bröven. Ja, og hadde jeg talt av verset, at sålas no deien virkande ui okkom, men løyve ui tikkom. Ja. Og hetta minner akkurat om saie som verer kaste moltna og døyra, men så blir avvoksta. Og her ber han faktisk ta fram at han uttøy Lujus Kristus, ja. At på samme måte som Kristus gav sitt løyva, så gjør han sitt liv eisne i tjenestene, ja. Og han sier at det her at alt bedre vi deia Jesus vi okkar i likhamnen, for at eisne liv Jesus skal åpenberes i likhamnen okkara, og jeg halte at jeg koplar eisne til at henda skatt har vi i leir og i løtum, for at den omedelig kraft skal være fra god til ikke fra okkon. Ta sutja vi til seg her og fætelige sammankopplingsene av hinnon evige gode og hans er dård og nøye og kærleika og i okkon som veik uilød som man kan säga og som deia mest fra at du faktisk født og til å fære utifra, men han huksar ikke om den fysiska deian her, men hettar at okkara stolta okkara herra at te døyr for at han slipper fram med det. Så lenge som halte fast vid mina mening. Min mening den rette, og jeg bodde meg ikke, og det kan godt være til at jeg for så vidt har rett akkurat i årene, men hva det til vi enkene gjøre? Ikke vi enkene gjøre, men ta og jeg ser deien kommer inn, Jesus deien kommer inn, så det jeg må gjøre med, for jeg gjør rom for honom. Og her det livet spretter ut. Og bare herfra. Så hvis du nå leser vojar til 16. vers, her samme sted, ja. Så sørst og virkelig, akkurat det som du nå forklarer, hvordan verlig her. Ja, jeg kan lese dette fra vers 12. Såles no deien virkande ui okkon, men luivi ui tikkon. Men vi tar at vi hava sama anda troarinnar som skriva troa tui tala så tryggva eisne vid, tui tala vid eisne. Tui vid vita at han som reiste opp Herren Jesus skal eisne reisa okkon opp vi Jesus og leie okkon fram sama vid tikkon. Alt hetta hender fyrir tikkara skuld, fyrir at nøyen kan breiast ut til tess flere og virka at rykliga vil takka gode til dård. Vi missa to ikke måte. Nei, så utvarstes menneske okkara gong til grunnar, enter nudjast, to innvarstes menneske okkara derfra deg. Jeg leser liget på. Ja. Tui trångt okkara, som stokkot og løtt, virkar okkon i større og større iverflow via fytling av dård, vi tar at vi hava ikke hitt kjønnlige fri eia, men hitt åkjønnlige. Tui hitt kjønnlige tøymlet, men hitt åkjønnlige vet. Det fer og ljøs som så omvettet det av ekkert. Ja. Det sin engine som lyder bare. Ja. Og ljøve fra trunnet, altså. Det lukket som stålar så øyelt og ponter. Ja. Det akkurat som i 5. kapittel i Rombraun, og det han sier det at rett og kjørt av trygg, vi tog noe fri ved god, vi har akkurat Jesus Krist. Vi hånden av døsten jo i trunnet etgang til hesan og eie som vi stand i. Og i førre Kanada, der kan så gjerne, så ofte at det kommer fire, og i brøvnen, at det var jo noen etgångene til nøyene, det kan hente. Hvis du ikke handler på nøyene, du etgång til henne,
stenter du igjen, jeg minnes, da jeg sier, jeg stand jo igjen, hvor skal jeg ha vært kom? Jo igjen. Ja, men det for at aktivera det. Du kan gå stande nøye for mer, og få fria standa, og ångan avvøkt bedre. Det är som bileren. Ja. Så stender her vi en kraftfull motor. Ja. Men ver han ikke kopplar ui krafterna, Ja. ui motoren, så fer han noe av det. Så flyter han seg ikke. Men han fullkommen. Akkurat. Det är utgången till bilen till kraften i motoren. Bara för att bruka ett enkelt bilde. Och det vers här framme som du läser i 4 kapitlet. Ja, att inte åken självar pratar vid. Men åken självar som tjänare tyckare. Det är Kristus skuld. Alltså, hvis vi inte pratar åken självar, så är det inte. Nej. Men så känner vi åken som tjänare Kristus. Alltså för Kristus skuld, alltså. Tjänare. Så aktiveras. Det är akkurat det. Och det blir en så mätad då är det bara avvuxen. Helt annan standard. Jag bara säga, jag minns från, nu har man faktiskt varit sig, kanske allt löjve, men ja, det är faktiskt mer. Ja. Men tar man så var yngre, och man ville så gärna till han herran, och så var man så upptidsen, ja, men har vi vunnit nägra fyra herran, och det blev ett stress och ett press och ett strøy. Och jag sa ånga att det faktiskt näga urslut, men ta och jag kvulta. Ja. Och ta jag kvilla. Ta jag kvilla, ta är det inte min donaskap. Som han omtalar här, ja. Ta jag kvilla i honom, så är det hans donaskap släppt fram ut. Och hans gåve inte släppt fram ut. Och hans nöje kraft släppt fram ut till andra människor. Det är som man kan inte se näkera minnetryttning. Ta en kjem till det här att han säger för nej kan bröjas ut till dess flöjde. Och viska, alltså rykliga vill tacka god till tort. Och så kommer han in och att han är alderdomstjåk. Vi missar att vi inte mot det. Nei, om så utvarses menneskjokra gong til grunn der. Enter nødjast av innvarses menneskjokra derfra det. Altså, jeg må si at at hentan trångten, sier han. Han nevner oss trångten og i at eldast. Og til en øylig brøyting som får fram, vi tog en egna lika med ta jo den här trångten lägger under sig så näck vi lika med någon och det bara blir mer och mer det ökar sig kvargen tog att det ska gänga till grund där att är vi omkant i horst näkran att de gamla tåsa om men ni vet att det är kult tåsa om att han är löjkan at trångten som var stokkot og løst virkar mer og større hiveflå er vi av fytling av dård. Tog jeg har vi ikke det skjønnelige for jeg. Han kan gjøre det. Tal om det. Og utlagt. Tog at dette er en ordentlig utlegging og i andan som vi sitter her framför oss. Vi vet att det som är vänligt är att höra prätkaren 12. Hvordan strävet har blivit och bräckan är så tung och stor för varje bräck. Rassler, lurar, vän. Men det är allt av människaliga. Så inte vi till andan att göra. Och i sån mat. Till sannlöjt. Det är under solen. Ja, det är under solen, ja. Men tar jag så säger det här trångten som stokkot og løst viskar okkon i større hivflå og evige fytlinger av tård. Så han ute etter at vi må sutja til som stokkot og latt. Til avsjånen og at det som gjør at det blir så rævlig og tungt og strævig og ja. som tryggvant, altså.
Jeg halte det så verkost at tillägna sig allt det som det är. Det viskar och här finner du alltid det samma. Och i någon nya bröding av likamnon så finner du det viskar och som eldast och färra och i större iverflå eviga fyllningar. Det samma som är upp här i anden och öll som omkring annat någon elspeklar dårgås vid det ombrott som men och det är inte minne galtande taget eldast. Lag och ommål och skulle färra. Ja. Det är en otrolig tanke när man huxar om att det uttrycker här att vi vara ombrott till så moment fra dår til dår som fra herren i anden, tog at ta vi huxa om, ta og god første for nevner menneska. Ja. Lät i okkon gjera menneska og mynd okkara. Ja. Og mynden hon blev ångade fullkommen, og leiest og hon blev fullkommen. Ja. Men nu vi Kristus, ja, så vi vi gjør rettvis, og vi er heila gjør det, og vi skulle være dårlig gjørt eisen, ja. Men her og i løyven og langt nå, Ja. så være vi her prosessene, vi heila andan og i okken. Ikke vi den tog ikke på noen i okken, det kunne jo omgang komme i okken, utan vi heila andan. At lagos oppfyllt i Kristus, og Kristus i okken. Ja. Kristus kan ikke være utanfor okken. Det blir Det blir til, nei. Jesus, han i himmelen, likamlige, men vi heile andan Kristus i okkona. Og kærlek hans er oppfytling lov. Livet vi til kærlek hans oppfytler vi loven. Ja. Det er akkurat det, ja. Angeniv. Så vi tog bliva vi så brøtt. Som man sier her, vi vil ombrøtt til sommermynd fra dår til dår, som fra herren og i anden. At det er så med da han sier at her, ikke vite av okken selv om du at hoksa nek opp, som om Madonna-skapen okkara, nei, han fra herren, ja. Og det ikke menneska kan hava hoksa hette disse tankene her. At det blir til. Og Paulus sier jo det ikke fra seg selv. Han finnet der fra herren, vi heila i andan. Til at djeva vujare, så jeg vet nå 2018 av vi årene som vi leser, kunne få fært ut det samme løyvene. Altså, da jeg nevnte det, at det her som vi løsa börjar vi i åren kapitlet, altså. Og han nevnte det Satan, det som han i hov. Jeg har vendt atter til det lydsyntene. Da jeg kommer inn og etter fire tjeva, og kjenta vers i åren kapittel. Så at i tvørste møte helter skulle fire tjeva hånden, trøsta han, for at han skal ikke genga til gruntar og større sorg. At det er så veri en brevor som Man ikke vet at hans man nevner til fyrre brev nå. Jeg råkner vet du, ja. Jo. Tog jeg amen i tykkerne leta kærløkken råa mot i hånden. Tog jeg hverdagsne skriva i, for jeg får vite om til standa røntena, om tid er lytner i øtlån. Hånden og tid fyrir var neka fyrir vi, som i øysne om har vi haft neka fyrir var. Har fyrir til for jeg som Kristus fyrir tikkara skuld. Og til fyrir tid skulle ikke være dara av Satan, til det som han hever i hova, vi ikke avkunner vi. Altså, det vet vi, det kjenner vi. Ja. Hvor snilt er han der? Hvis vi tenker at det her dømme her, som han nevner fyrra Korinta, og øyla strenker her, ja. Om han det her mannen som lever en sånn siløse som ikke kjent middelhetningene enn at han lever sammen med kone og pappasønsa. Han øyla strenker her, og jeg halte vel ikke ut fra at det en person han sier bare til her,
Men nu händer så en process och just när mannen nu vaknar han vi och kommer till så kör man att och så heter helt ska så ser det ut till att gå just ner. Så säger han om han att till honom no mycket straffen han finns av de flesta. Ja. Och nu är det inte han som ska stanna runt. Nej. Han dumpar ja. Det gör det ofta. Men av nej Guds är det som är det som Paulus säger resten. Nu kommer rönten. Vad är det för en rönt? Jo, det är kärleksrönten. Rönten är att fyrdjeva einorna. Ja. Og til det han vil ha fram her, og tog det han sier. Fyra, vi skulle ikke være darer av Satan, tog det som han er i hoa, er det ikke åkonnig vi. Og det som Satan har haft i hoa her, er at han via få den ene av fettla, skal få alle hine eisne av fettla og til å være hør og ofyrgjøvende, og ikke standa kærleksrøntene. Akkurat. Det er det han vil. Så alvorlig det. Ja, så alvorlig det. Og det er lykka mye hver forhold i løvnen til å dreie seg om. Akkurat. Og vi kan standa kanskje nå i en alvorlig kærleksrønt nå, så at tingene utvikles i heimen. Ja, det er så underfullt å lese. Ja, løsnen. Altså, tja god er det alltid spørninger om løsn. Ja, akkurat. Ikke det med oss. Nei. Ja, evangeliet om Jesus Kristus, det er alltid for nødgjere byrjan. Ja, alle tøyene. Ja. Han eit ikke er vær, men er det. Men lykkes vel enda vi 5. kapitlet, altså det er tøy han sier det. Og i satta verset, tøy er vi alltid horest. Og vi er så lødje som ikke er vi høyme like om noen er vi bortsfraran. Tøy vi lever i tryggvitse skoan. Tøy, ja, vi er horest, og at helst vil jeg fære bostur like om noen, vi er høyme kjæran. Det er det her året, ja, med samme åte, det er lukket som, det kvarver, det er vi ble horest, da. Akkurat, ja. Det er han som er horest, han visste ikke med åte. Han er ikke motleser. Ja, det er det som jeg alltid så, at han er standande. Ja, at han kopplar bøyna vi på, da han har sagt, at vi har ikke det kjønnelige for jeg, men det er kjønnelige, det er kjønnelige tøymlet, det er kjønnelige revet, så kopplar han bøyna vi på, at det er i 5. kapittel, 1. vers. Vi vita jo, at jørske hus likans okkara vil brått i nyer, av vi byggning fra gode, hus og ikke gjørs vi hånden, evet og i himmelen, altså. Det er utrolig konstatering, det er greit han for det her. Nå ser man bare noe om vi er et hus. Ja. Evet. Lika med tjock så är samma vid ett hus, ja. Ja. Han sier at det er heima og i likhamn. Heima i likhamn, ja. Vi sier to som er heima vid hus i daglig om alle, ja. Akkurat. Og øysene vi byggva her, soffa vid, gjort og i okkon lunchest etter å være iverklatt vi himmelske hus i okkara. Så satt som vi tar, som oiklatt ikke skulle finnes næs. Hva mener han tar vi alt ut, eller mener vi avvoksen? Jeg vet ikke. Jeg hadde mener vi at det her, at sannleggen er det han. Ja. At ta og vi er oiklatt til det himmelske huset, så er det ikke næs. Nei, det er ikke næs. Ja, det er en konstatering som kanskje synder året så løsning, jeg vet ikke for suttjene på denne veien. Ja. Vi har 4 verset, det sier det, jeg vet som og Jesus kjalt er, og soffa er det tenkt, så vi vil ikke være urlætt, men iverklatt, for at det deilige kan være oppslukt av løven. Hatt det antan, det verilige, altså, bæg her i løven, og det kommer han til, at det deilige er oppslukt av løven. Så det er oppslukt av løven, så? Jo. Ja. Og han har gjort noe for just for Jesus er god. Han som øyne har givet noen andan til på. Og tog er vi alltid ordet. Det er bare så alt enn standard. Ja. Ja. Peter Paul, kan du begynne på en seg, Jakob? Ja.
Herre, vi tackar dig här för att vi var åkna färre. En öjes är här underfulla sannlöka. Vi känner, åken herre, at du vil sleppa at oi okkom fullt og alt, og i öllum lotum. Her vi likamlån, og herre tar så tøyen i runden, så kommer det herre som vi innast inne tråa mest etter. Men som vi døysne då var suttja, som han sier i Filippebrevn, at om det er livet gjør okkom avvøkst, versen ja, så vet vi ikke hva vi skulle velge. Vi vet hva var ferdig igjen i å være til Kristus. Så det er menka bedre. Men å være verande og i likamlån og i halten noen nei å være for tykkere skuld. Og tog sier Paulus at han vet han skal være verande her tykkene til glede og frem og i trønne. Og hva det er alle tøyene spennende å være tøyt på at. Og ikke minst, nå ta norska som møter tøy at du kommer. Og vi da være rikt bort i øynene nå, å møte her i luftene, så skulle vi alltid være sammen vidt her. Ja, det er fer fra gavon til det som er menka bedre. Og det takker vi der fire. I Jesu navn. Amen. Amen. Så hesen parsten av Hjertamal kommet enda, og vi får takke for jokken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Jovenon, Paul Fære og selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Parster av Hjertamal som har vært, der kan du finne av YouTube, leita bare av Ektos Sjånvarsp. Og her som parsten, han kommer eisne å lagt ut her, og han kommer eisne å sende av Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesfer.